Det er jo helt nødvendig for meg å lese. For hjernen er det å lese er egentlig det luft eller oksygen er for lungene. Jeg må lese. Jeg har alltid lest siden jeg lærte det, riktignok med store problemer. Jeg var ikke noe kjapp i skolen med bokstaver og tall, altså, til å begynne med. Men siden den gang så har jeg jo måttet lese. Jeg er fullstendig avhengig av det. I en god bok så er det jo, den spiller jo på et ekstremt stort følelsesregister, eller evner å gjøre det, hvis den er god. Det er en av definisjonen på at det er en god bok. Jeg liker også å lese litteratur som jeg lærer noe av, altså rent faktisk kunnskap. Det kan være en historisk roman, eller det kan være sider ved livet som har gitt meg en ny filosofisk dimensjon, eller en observasjon som jeg ikke har tenkt over før, hvor jeg tenker at ja, det stemmer, eller nei, det stemmer ikke, eller hvorfor stemmer det ikke, og så videre. Det setter i gang en tankeprosess som til syvende og sist handler om hvem jeg er, eller hvem jeg er i ferd med å bli. Og en god bok er et instrument som griper inn i den prosessen som heter livet mitt, på en eller annen måte som jeg føler at jeg har utbytte av, men uten at jeg helt kan sette fingeren på hva det er. Derfor må jeg lese en bok til, og enda en bok, og enda en bok. Så det å lese er en del av det å komme til en slags coming to terms with, heter det vel på norsk. Med seg selv. Finne ut hvem du er. Det er det det handler om.